Geir Kile, vi snakker Oslo Grand Prix helga, og vi skal begynne på lørdagen I det som V75-3. Spang Ole fra spor 8. Hva status på hesten? Nei, du, han har trent veldig bra. Han har gått intervaller sammen med Kleppefanden en lang periode nå. Var god på Leangen sist og avsluttet strålende. Så han føler jeg og kjennes ut som har toppformen inne. Fra spor 8, hva tenker treneren da? Nei, han så god fra start, så jeg tror og kanskje de verste konkurrentene I annen rekke. Jeg tror på en bra sjans på TT dette løpet, og at han leder hele veien. Han har et voldsomt toppnivå. Tror du han like rundt det nå? Jeg tror det. Noen endringer å rapportere om sånn I midtuka? Nei, han går som han har gjort de siste gangene. Hva med 11 Spangen Bland? Han kun premiet som gjelder fra det sporet. Søndagen, Almsfartens æresløp. Naturlig nok blir 10 Odd Herakles nok en gang storfavoritt, selv fra annen rekke. Men I første rekke så står nå 19-traveren Kleppefanen. En 19-2-rekord, ta to ord om det først. Nei, det var jo fantastisk. Han fikk et optimalt løp fra et bra startspor på Solvalla og tappte for to som var bedre. Det var greit det, men han gikk et flott løp selv og hadde om han ikke hadde noe sparet, så hadde han I hvert fall ikke dratt propper og var ikke noe halm. Men så hesten gikk veldig fint helt inn I mål, og det var moro. Spor 6, første tankene der. Ja, det var vel at dette kan bli både full og fisk. Det jo en mulighet for han blir hengende stovers fra 6. Det startraske hester på innsida, og det startraske kusker, så... Nei, den startsida den er spennende, så det får tenke seg å ta seg av. Men skulle den komme inn I løpet på en normal måte, så den jo med og kjemper om plassen bak Odd Herakles igjen. Går en hest fram med et 19-2-løp I kroppen? Vanskelig å si noen gang. Han var på topp da, men jeg tror ikke det har plaget han noen ting. Han har virket fin I trening hjemme, og om han går 19 eller om han går 20,5, så tror jeg ikke det spiller noen stor rolle, men han virker faktisk til å bli bedre og bedre. Hva skal til for at han utfordrer Odd Herakles og Ulsrud Thea? Nei, det at han skulle dette ned I annen tredje utvendig og eventuelt kunne angripe, og det litt tempo I løpet da, at det skulle bli overpest der, men det ren drømmetrenkning, og det like stor sannsynlighet for at vi kanskje havner sist fra start. Endringer fra Solvalla? Det ikke bestemt enda, men det mulig at han kommer til å gå I en annen sylke. Han har gått I langvogn I hele sitt liv, og vi vurderer oss å sette på en annen sylke.